Hei og velkommen til en helt ny video. Dette er en julevideo. Så i dag så skal Katinka og jeg, Katinka skal hjelpe meg å filme. Og så skal vi inn på Vita på Revtal. Og der skal jeg velge ut produkter til en giveaway som en av dere er så heldig å få. Så da skal jeg plukke ut produkter til en verdi av 2500 ish. Plukke ut mine favoritter, ting jeg har hørt bra om, litt sånn forskjellig. Og så skal jeg pakke det inn etterpå og gi det til en heldig person. Følg med på Instagram, for der kommer det til å være alt om konkurransen og der dere kan delta. Så videoen er i samarbeid med annonsholdt jeg passer med Vita. Let's go! Vi har fått med halvbokruven, nå skal vi shoppe litt konserter. Da bør vi jo bli med. Jeg vet hvertfall at jeg skal ta med den her, foundation, fordi det er min favoritt. Den. Hvor mange gaver skal du velge ut? Det er bare en. Den her har jeg hørt masse om. Ja. Og så min. Du må ha noe lippeliner, for det liker jeg. Jeg elsker nude, derfor tar vi nude. Og så den her. Den har jeg prøvd. Veldig bra at den tar med. Det er litt sånn forskjellig. Nå fant jeg den ute. Self-tanning. Hvis den her er for lys. Ja, det er jo kjempelys. Lurt. Og greia med den her er at du kan bruke det som kontor her. I stedet for. Så da kan man ta litt sminke og så tar vi litt andre. Vita er den eneste butikk som har det her. Da er det her leppesalve. Oi. Sånn. Det er bra med leppskyl på vinteren. Gigi hadde... Nei, Gigi. Gigi. Hun der... Dama. Det er litt rimmel, det er veldig bra da. Det er kjempebra putter. Det er et kjempebra putter. Det her er kjempebra. Det er mitt favorittputter, egentlig. Så jeg skal plukke noe av det selv etter. Hva med den concealeren fra Maybelline? Ja, den. Men den er jo ikke mer i... Den er i Amini. Det er den lyseste. Dette er min favoritt, da. Skal du ha fått... Vi hadde litt greier med der. Ja, og de var dritkule. Kan vi ta noen sånne ansiktsmasker og sånt? Ja! Det er kjempekult. Å ja! Ja, det er kule. Hva er det? Det er sånn man legger over sånn... Å, det er sånn deilig. Dem. Og jeg elsker de her. Min favoritt sånn her. Er All Night Girl. Watching the stars in the city light, and all the moves in the heartbeat. We're going back where it all began. The same ground under our feet. Stars to shape me through all we can. But we're caught in a landslide, so we stay up to the meg hjem, og nå har jeg tenkt å egentlig vise hva jeg har plukket ut, sånn at dere får litt mer oversikt, fordi det var ikke så lett å se inn på butikken. Og så jeg plukket ut en del, jeg plukket ut ting jeg tenker at folk kommer til å like, og så plukket jeg ut ting jeg selv hadde valgt, hvis det gir mening, for jeg tenker at siden det følger min kanal, så burde det like det samme som meg. Nå da, jeg er tullet. Jeg skal starte med koster og sånn, og da kjøpte jeg først en, da tok jeg med meg, en Beauty Blender Dupe fra Better. Og den er flat på den ene siden. Altså, jeg ville valgt den da. Så tok jeg med meg den her børsten, som heter Flat Top Liquid Foundation Brush. Men jeg tror du kan bruke den til akkurat hva du vil da. Men det er liksom det den er spesielt lagd for. Den ser sånn her ut. Ja, faktisk ønsket meg den her, fordi jeg kikket på den flere ganger. Du kan sikkert påføre pudder og alt mulig rart. Så tok jeg med en Mineral Powder Brush. Men jeg tenker at den her er sikkert god til contour. Bronzer og pudder under øynene og hva enn det måtte være, liksom. Og så har jeg børste fra Better, og jeg vet at de er veldig bra. Og så tok jeg med meg disse. Det er sånn man har under øynene her. Og det her har jeg veldig, veldig, veldig fornøyd. De er veldig deilige å ha under øynene. Jeg tenkte at siden jeg har brukt det før, så får dere med det. Og så tok jeg med meg en Lip Butter fra
Koris. Ser sånn ut. Fordi jeg lukta på den, og lukta veldig godt. Og så har den en sånn lys, det står jasminfarge her på seg. Jeg liker at den har litt sånn farge på. Så tok jeg med meg Wonder Brow, fordi det her har jeg prøvd selv, og jeg vet at det funker. Øynbrynene er 100% vannfast. Det går ikke bort. Med mindre du gnikker kjempehardt eller bruker en oljebasert sminkefjerner. Og det er helt sinnssykt. Jeg er stålimponert. Så du bare lærer deg å bruke den her riktig, så går det veldig bra. Den ville jeg at dere skulle få prøvd. Så tok jeg med to ansiktsmasker til. Dette er Skin Camilla Fill Sheet Face Mask. Tigerprint. Så den ser sånn ut. Og så kan man se bak her. Det er sånn tigerprint på den. Så det synes jeg er dritgøy. Og så tok jeg med min favoritt maske fra Maskerade. Og det her er All Nighter. Det er den jeg liker best av alle de maskene fra Maskerade. Og så tok jeg med min favoritt foundation. Og den her tok jeg i Light Ivory. Så den er mye lysere enn den jeg pleier å bruke. Men jeg tenker altså, nå er det ikke meningen å være sånn, åh, man skal være hvit. Det er ikke det jeg mener, for jeg har plukket med meg noe som kan justere det her. Men da tok jeg med en lys foundation, siden nordisk hud. Hvis du er nordisk og har lys hud, så pleier den å være ganske blek på vinteren. Bortsett fra meg, som tar sol. Godt forbilde. Dette er Max Factor sin Healthy Skin Harmony, som er min favoritt foundation. Det er den jeg har på nå. Og så, hvis den ikke passer til noen, så tok jeg med meg Color Blender. Så det her er en sånn mørke dråper du kan putte i foundation og concealer og sånt. Så blir den mørkere. Og den kan du også bruke, som jeg har sånn her fra NYX. Og den kan du også bruke dotte her, eller dotte her, så lage cream contour. Er veldig bra, og da kan man på en måte bruke det til to ting. Hvis foundation passer, så bruker du den her til noe annet, liksom. Ellers så kan du gi bort det her i gave. Så tok jeg med en primer. Og det her er Master Prime Illuminating Primer. Fra Maybelline. Neste ting dere kan vinne er Art Deco sin Bronzing Powder. Det er veldig vanskelig å... Jeg gidder ikke å åpne opp nå, for jeg skal gi det her bort. Til en av dere heldige vinnere, så ser det så her ut, pakningen i hvert fall. Tok jeg med mitt favorittpudder fra da jeg var 15-16. Dette er Stay Matte pudder fra Rimmel. Og det er ikke noe hemmelighet at dette er bra. Det er ikke bare fordi jeg brukte det før at dette er bra. Dette er bra, men jeg har ikke funnet det igjen. Og nå fant jeg at, åja, det finnes på Revetal der hvor jeg bor, av alle steder. Og så er det veldig billig som også er veldig bra. Så tok jeg med highlighter, og denne har jeg hatt før, men jeg ga det bort til venninna mi, fordi jeg har veldig mange highlighter fra før. Dette er svinbra. Dette er Isadora Face Sculptor Strobing. Ser sånn her ut, det er tre forskjellige farger. Tok jeg med min favoritt, eller en av mine favorittconcealere, som er Maybelline Anti-Age Erase Eye, som er i fargen Light. Så tok jeg med en blush fra Max Factor i fargen Alluring Rose. Dette er Cream Puff Blush. Ser sånn her ut. Så det siste jeg tok med var to produkter fra Gigi sitt sin kolleksjon. Gigi Hadid sin kolleksjon. Det her er først en lip liner i fargen Brain. Nei. Dette var ikke den. Jeg tok med først fra, ok, fra Gigi Hadid, så tok jeg med hennes leppestift. Den hun har jobbet med Maybelline. Sin leppestift i fargen Tora. Fargen ser sånn her ut. Og så tok jeg med en lip liner fra Isadora i fargen Pearlane. Ja, er en sånn nude farge som jeg tror passer veldig bra. Hvis du vil vinne alt som ligger her, så er det som sagt bare å gå og følge meg på Instagram. Der heter jeg Amalie Olsen Gjersø. Det er en Instagram-post der hvor du kan vinne disse produktene, hvor alt er instrukser og alt sånt der. Så konkurransen vil foregå på Instagram. Ikke nok om det, men jeg har en prosent til dere, eller en rabatt som dere kan bruke på Vita. Den heter Amalie 20, og den varer fra i dag til 15. desember. Og da får du 20% rabatt på hele butikken. Jeg er veldig glad for at jeg kan gjøre denne videoen. For nå kan jeg gi noe tilbake til dere. Og jeg føler at det å gi tilbake til dere med ting jeg vet dere liker, er i hvert fall det beste jeg vet. Og nå som det er jul, så elsker jeg å gi. Og nei, dette var en kjempebra følelse. Nå skal jeg pakke alle gavene, og så skal vi gjøre dette klart. Så skal jeg bare få sendt deg ordet så fort jeg får trukket noen vinner. Gleder meg! Da har jeg
jeg pakket inn gaven og gjort den klar, så da er det bare Jens å se hva som vinner. Så håper jeg at dere fleste av dere deltar på konkurransen min på Instagram. Som sagt så er navnet mitt Amal Olsen Gjersø. Og så tusen takk for at du så på denne videoen, så håper jeg alle får en super jul. I lue!